Vi skal høre at 22. juli-terroren har satt fart i konspirasjonsteoriene som verserer på internett. Både jøder, NATO og norsk politi blir skylda for å ha brukt Anders Behring Breivik til å gjennomføre terroren. Andre går så langt som til å hevde at Breivik ikke eksisterer, eller at det aldri var noe terrorattentat. Ja, det har vi den. Her har vi da et nettsted som heter Clues Forum, som så vidt jeg har skjønt er italiensk. Ja, her ser du, ikke sant? En vilde av skadede. Det er helt klart at dette er en dårlig video-fake-job, som det står. Dette er de som er da skadet i regjeringskvartalet rett etter at bomben har gått av. Og de mener da at opptaket er falske ved en gang. Medieviter Jon Færseth viser vei i junglen av konspirasjonsteorier på internett. Bruker av dette italienske nettstedet gransker bilder fra regjeringskvartalet etter bomben 22. juli og konkluderer med at det ikke har vært noe terrorangrep. Og da, ja, her har vi noen som står da «An actress, I mean a victim, is being interviewed». Med andre ord, de hopper til den konklusjonen med en gang at selvfølgelig er offene bare skuespillere. Det virker underlig, men internett er fullt av konspirasjonsteorier om 22. juli. For selv om de fleste konspirasjonsteoretikere tror at terrorangrepene fant sted, er det mange som tror at mediene lyver om hva som egentlig skjedde. After bombing downtown Oslo, Anders Breivik teleported himself to the island of Utøya. Breivik må ha forflyttet seg fra Oslo til Utøya på overnaturlig vis, ironiserer en amerikansk kvinne på et klipp på nettstedet YouTube. Hun er sikker på at noen andre enn Anders Behring Breivik står bak angrepet. All the typical earmarks of false flag are there. False flag, eller falsk flagg, brukes i betydningen at noen med en skjult agenda gjennomfører et angrep som noen andre får skylden for. Mange konspirasjonsteoretikere tror at store terroranslag som 11. september og 22. juli er slike falske flaggoperasjoner. Jødene, frimurere, den hemmelige organisasjonen Illuminati og reptilske romvesen i menneskeform er blant dem som får skylden. Historikeren Webster Tarpley, en kjendis innenfor myndighetskritiske miljøer i USA, mener terroren var en NATO-aksjon og at infiltrert norsk politi var medskyldige. The evidence points to a private network or indeed a NATO network inside the police. You believe then that NATO has planned this and that Breivik is used to do the attacks. Is that correct? Or I would say a competent investigation would start from that as a hypothesis. Most Norwegians, I think, would find this, your view, highly unlikely. Why should they believe you instead of the mainstream media, which is us? Look at the facts and see which is the most most convincing. På spørsmål om hvorfor folk i Norge skal tro hans versjon i stedet for versjonen i vanlige medier som NRK, svarer Tarpley at folk selv må se på fakta. Flere publiserer teorier om at Breivik er brukt, for eksempel av jøder. I believe the Zionists have begun a new stage of terrorism. Jon Færseth synes det er skremmende at jøder og NATO får skylden for 22. juli-terroren, og ikke minst norsk politi. Nei, det er jo det er galskap. Noen av de mest oppsiktsvekkende konspirasjonsteoretikerne er det forhåpentligvis likevel liten grunn til å frykte at får stort gjennomslag. Som dem som på YouTube gransker videoene fra rettssal 250, og i skriftlige kommentarer hevder at terroristen Anders Behring Breivik ikke eksisterer, men tvert imot er manipulert inn i alle bilder. Rettssal er jo fullt av mennesker, men det er klart at for disse folka her så betyr jo det bare at alle disse oss som har vært med på det, og det viser jo bare hvor stor sammensvergelsen er. Men det er jo også da journalister fra hele verden som sitter i den rettssalen. Mm. Mainstream media, vet du, de er jo alltid med på sammensvergelsen. Det sa medieviter Jon Færseth til reporter Tonje Grimstad. Terje Emberland, religionshistoriker og seniorforsker ved Holocaust-senteret i Oslo. For å ta det siste først, du har selv vitnet som historisk sakkunnig i terrorrettssaker. Hvordan er det mulig at konspirasjonsteoretikere kan hevde at Breivik er fotomanipulert inn i bilder fra retten? Ja, de kan jo hevde at han er en reptil fra det ytre rom også. Det er ikke grenser for hvilke påstander som de kan fremsette. Nå satt jo jeg i rettssalen og så på Breivik, men jeg er jo allerede som kritiker av konspirasjonsteorier utpekt som en av de viktige konspiratørene som får min lønn fra CIA og Sions vise og hva det måtte være, så det
er klart, når jeg sier dette, så er det bare en ledd i villedingspropagandaen som konspiratørene står bak. Så jeg kan jo, altså det er umulig å motbevise en konspirasjonsteori, for hvis du kritiserer den, så er du bare en del av konspirasjonen. Men er det viktig å få dette fram i lyset slik vi gjør nå, eller burde vi absolutt ikke gjøre det? Det er viktig fordi konspirasjonsteorier er det som motiverer terror i størst grad. Vi ser de alle store terroraksjonene gjennom de siste 10 årene i Europa, så har konspirasjonsteorier veldig ofte vært en viktig motiverende faktor, og det er det jo også for Breivik. Han tror jo at Norge er styrt av en sammensvergelse, en skjult sammensvergelse av muslimer og kulturmarxister, og det er det som begrunner at han mener det seg berettiget til å gripe til våpen som i en slags motstandskamp mot denne konspirasjonen. Så konspirasjonsteorier er livsfarlige. Hvorfor kommer folk opp med slike teorier? Verden er kaotisk, uoversiktlig. Man synes man ikke klarer å få grep om tilværelsen. Man ønsker enkle forklaringer. Vi ser at i alle store hendelser, altså hendelser som får store konsekvenser, det være seg Kennedy-drapet, Palme-drapet, Breivik-aksjon, så har man veldig vanskelig for å skjønne at små hendelser, altså enkeltaktører, kan gjøre noe som får så store konsekvenser. Man ser etter veldig store årsaker til ting som får store konsekvenser. Det er en slags sånn logisk feilslutning som disse konspirasjonsteoriene bygger på. Og i tillegg så vil jo alle disse som vi fikk presentert her gjerne tolke terroren til Breivik inn i sitt eget verdensbilde. Og da, altså, dette er jo hans trosfeller på forskjellig vis som her snakker, Breiviks trosfeller. Og de har jo et problem etter de grusomme hendelsene som skjedde 22. Og da vil de gjerne prøve å bruke disse hendelsene slik at det bekrefter deres verdensbilde i stedet for å vise hvor farlig det er. Hvordan kan en komme bort fra slike teorier, avvise deg? Ja, vi trenger folkeopplysning. Altså folk får jo en enorm mye av denne såkalte informasjonen eller misinformasjonen på nettet. Folk er skeptiske til autoriserte sannheter. Det vi trenger er å utstyre folk med evnen til kritisk tenkning. Dette må skje gjennom skolen og utdannelsen til å avsløre det feilaktige resonemangene og logikken som ligger bak konspirasjonstenkning. Takk skal du ha for at du kom i studio, Terje Embaland.